Hei sann! I denne videoen finner du nesten alle spørsmålene om miljø og bærekraft som kan komme på muntlig prøve. Bør naturopplevelser i Norge betales av turister, eller bør alle ha fri og likeverdig tilgang til naturen? Jeg mener at alle bør ha fri og likeverdig tilgang til naturen i Norge. Allemannsretten er en viktig del av norsk kultur, og gir både nordmenn og turister rett til å ferdes fritt i naturen. Naturen skal være for alle, uansett økonomisk bakgrunn. Samtidig forstår jeg at turismen kan føre til slitasje på naturen, og at det koster penger å vedlikeholde stier og toaletter. Derfor kan det være greit å ta betalt for enkelte tjenester, som parkering eller guidede turer. Men selve naturopplevelsen bør forbli gratis. Det er viktig å finne en balanse mellom vern og tilgjengelighet. Hvis man begynner å ta betalt for å gå i fjellet, kan det skape forskjeller mellom folk. Naturen er en felles ressurs, og den bør være åpen for alle. Bør vi bruke ting lenger før vi kjøper nytt? Bør vi reparere i stedet for å kaste? Ja, vi bør bruke ting lenger før vi kjøper noe nytt. Dette sparer både penger og ressurser, og det er bedre for miljøet. Vi kan redusere forbruket vårt ved å reparere ting som er ødelagt, i stedet for å kaste dem. Det er også viktig å kjøpe kvalitetsprodukter som varer lenge, i stedet for billige ting som går raskt i stykker. Å dele eller leie ting vi ikke bruker ofte, som verktøy eller klær, er også en god løsning. I tillegg kan vi kjøpe brukt i stedet for nytt, som for eksempel på loppemarkeder eller bruktbutikker. Ved å tenke nøye over hva vi virkelig trenger, kan vi unngå impulskjøp og dermed redusere unødvendig forbruk. Er det viktig å ha et bærekraftig miljø, og hva kan vi gjøre for å bidra? Ja, det er veldig viktig å ha et bærekraftig miljø. Et bærekraftig miljø betyr at vi tar vare på naturen, slik at kommende generasjoner også kan nyte godt av den. For å bidra kan vi redusere avfall ved å resirkulere og bruke mindre plast. Vi kan også spare energi ved å bruke energieffektive apparater og kutte ned på unødvendig strømbruk. Å bruke kollektivtransport, sykle eller gå i stedet for å kjøre bil reduserer utslippene våre. I tillegg kan vi kjøpe bærekraftige produkter og unngå overforbruk. Å støtte organisasjoner som jobber for miljøet, og delta i miljøvennlige aktiviteter, er også viktige tiltak. Det er små valg i hverdagen som sammen kan gjøre en stor forskjell. Bør det bli forbudt å bruke biler som går på bensin og diesel? Ja, det kan være en god idé å forby biler som går på bensin og diesel for å beskytte miljøet. Slike biler bidrar til forurensning og utslipp av klimagasser, som er dårlige for både helse og klima. Ved å bruke elektriske biler eller andre alternative drivstoff kan vi redusere utslippene og gjøre lufta renere. Mange land, inkludert Norge, har allerede begynt å innføre tiltak for å fremme bruk av elektriske biler, som skattefordeler og ladestasjoner. Det er også viktig å utvikle bedre kollektivtransport og sykkelveier, som gir folk flere alternativer til bilen. Et forbud mot bensin- og dieselbiler kan bidra til en mer bærekraftig fremtid. Bør drivstoff bli dyrere for å verne miljøet? Høyere drivstoffpriser kan bidra til å redusere bruken av fossile brensler, og dermed kutte ned på utslippene av klimagasser. Hvis drivstoff blir dyrere, kan flere velge mer miljøvennlige alternativer, som elektriske biler eller kollektivtransport. Dette kan også motivere til mer effektive og bærekraftige løsninger. Samtidig er det viktig at slike tiltak ikke rammer de som allerede har lav inntekt, da de ofte er avhengige av bil for å komme seg rundt. Økte drivstoffpriser kan også gi mer penger til investeringer i grønn teknologi og infrastruktur. For å være rettferdig bør det finnes støtteordninger for dem som trenger det mest. Bør man fly mindre for å spare miljøet? Redusert flytrafikk
kan være en effektiv måte å spare miljøet på, da fly er en stor kilde til klimagassutslipp. Flyreiser bidrar til global oppvarming, og det er viktig å finne alternative måter å reise på, som tog eller buss, som har lavere utslipp. Å velge kortere flyreiser, eller å kombinere flere reiser til én, kan også redusere miljøpåvirkningen. I tillegg så kan vi vurdere om reisen virkelig er nødvendig, og eventuelt erstatte flyreise med videokonferanser eller digitale møter. Selv om det er utfordrende å kutte helt ut flyreisen, kan bevisst forbruk og mindre hyppige reiser gjøre en stor forskjell for miljøet. Bør Norge fortsatt ha ulv? Ulven er en viktig del av naturens økosystem og spiller en rolle i å opprettholde balansen i dyrelivet. I Norge har ulven vært et symbol på både naturvern og konflikt, spesielt i områder med landbruk. Noen mener at ulv bør være en del av det norske dyrelivet, da den bidrar til å regulere bestanden av andre dyr, som hjort og elg. Andre er bekymret for at ulven kan true husdyr og landbruksinteresser. Det er derfor viktig å finne en balanse mellom naturvern og hensyn til mennesker som bor i områder med ulv. Med riktige forvaltningstiltak kan ulv og mennesker sameksistere på en bærekraftig måte. Bør oljevirksomhet tillates i Lofoten og Vesterålen? Oljevirksomhet i Lofoten og Vesterålen er et omstridt tema i Norge. Mange mener at oljeutvinning kan skade miljøet og ødelegge fiske- og turistnæringen i området. Samtidig er det de som argumenterer for at oljevirksomhet kan gi økonomiske gevinster og arbeidsplasser. Flere miljøorganisasjoner og politiske partier er imot oljeutvinning her, og de mener at området bør vernes på grunn av dets unike natur. Regjeringen har hatt ulike meninger om dette, men spørsmålet om oljevirksomhet i disse områdene er fortsatt uavklart. Bør vi gå fullstendig over fra fossil energi til fornybar energi? Ja, det er viktig å gå over fra fossile energikilder til fornybar energi for å bekjempe klimaendringer og redusere CO2-utslipp. Fossil energi, som olje, gass og kull, bidrar sterkt til global oppvarming og miljøforurensning. Fornybar energi, som sol, vind og vannkraft, er enere og mer bærekraftig. Norge er allerede en stor produsent av vannkraft, og det er potensial for å utvikle mer vind- og solenergi. Overgangen til fornybar energi kan også skape nye arbeidsplasser og bidra til økonomisk vekst. Selv om det kan være utfordrende og kostbart i starten, vil det på lang sikt gi store gevinster for både miljøet og samfunnet. Det er viktig at vi handler raskt for å sikre en bærekraftig fremtid. Bør vi spise mindre kjøtt for å spare miljøet? Spising av mindre kjøtt kan bidra til å redusere belastningen på miljøet. Kjøttproduksjon er en stor kilde til klimagassutslipp, spesielt fra storfe og sau. Ved å spise mindre kjøtt kan vi redusere CO2-utslippene og samtidig spare på vann og ressurser som går med til dyrehold. Det er også viktig å vurdere bærekraften til maten vi spiser. Vegetariske og plantebaserte alternativer har mindre miljøpåvirkning enn kjøtt. Selv små endringer i kostholdet kan ha en stor positiv effekt på miljøet. I tillegg kan det å spise mindre kjøtt være bra for helsen, da det kan redusere risikoen for enkelte sykdommer. Flere mennesker velger i dag å spise mer plantebasert for både helse- og miljøhensyn. Er du miljøbevisst? Ja, jeg prøver å være miljøbevisst i hverdagen. Jeg kildesorterer avfall og prøver å redusere plastbruken. Jeg bruker også offentlig transport eller sykler når jeg kan, for å redusere utslippene. Jeg kjøper gjerne produkter som er laget på en bærekraftig måte, og jeg unngår unødvendig bruk av energi. I tillegg prøver jeg å spise mer plantebasert, da dette har mindre påvirkning på miljøet.
Jeg mener det er viktig å gjøre små endringer for å bidra til en mer bærekraftig fremtid. Selv om jeg ikke er perfekt, prøver jeg å ta bevisste valg for å ta vare på planeten. Hva kan man personlig gjøre for å ta vare på miljøet? Det er flere ting man kan gjøre personlig for å ta vare på miljøet. Først og fremst kan man kildesortere avfall og resirkulere. Man kan også redusere bruk av plast og velge mer miljøvennlige produkter. Å bruke offentlig transport, sykle eller gå i stedet for å kjøre bil bidrar til lavere utslipp. Det er også viktig å spare energi ved å slå av lys og elektriske apparater når de ikke er i bruk. Man kan spise mer plantebasert, da kjøttproduksjon har stor miljøpåvirkning. Å kjøpe lokale og sesongbaserte matvarer reduserer transportutslippene. Til slutt kan man støtte bedrifter og organisasjoner som jobber for bærekraft. Små daglige valg kan gjøre en stor forskjell for planeten. Hvem har hovedansvar for å bøte på klimaendringene? Myndighetene eller privatpersoner? Både myndighetene og privatpersoner har et ansvar for å bøte på klimaendringene. Men myndighetene har en viktig rolle i å sette rammer og lage politikk. Myndighetene kan innføre lover og reguleringer som begrenser utslipp, investere i fornybar energi og fremme bærekraftige løsninger. Samtidig har privatpersoner også et ansvar, da våre valg og handlinger påvirker miljøet. Ved å redusere energiforbruk, spise mer plantebasert og ta miljøvennlige valg kan vi alle bidra. Det er et samarbeid mellom politiske beslutningstakere og enkeltpersoner som er nødvendig for å bekjempe klimaendringene effektivt. Hvordan kildesorterer du? Jeg kildesorterer ved å dele avfallet mitt i ulike kategorier. Jeg sorterer plast, papir, matavfall og restavfall i separate søppelbøtter. Plast og metall går i den ene, papir og kartong i en annen, og matavfall legger jeg i en egen beholder for kompost. Restavfallet, som ikke kan resirkuleres, kaster jeg i en egen søppelkasse. Jeg prøver også redusere avfall ved å kjøpe varer med mindre emballasje. Noen steder kan man også kaste batterier, glass og klær i egne containere. Det er viktig å følge lokale regler for kildesortering, og jeg prøver alltid å være bevisst på hva jeg kaster. Hvordan påvirker transport og trafikk miljøet? Transport og trafikk har stor påvirkning på miljøet, spesielt gjennom utslipp av klimagasser som CO2. Biler, busser og lastebiler, som bruker fossilt drivstoff, bidrar til luftforurensning og global oppvarming. Trafikk kan også føre til støyforurensning og ødelegge naturområder. Samtidig fører økt biltrafikk til overbelastede veier og dårligere luftkvalitet i byene. Elektriske biler og kollektivtransport er bedre alternativer da de har lavere utslipp. Å gå, sykle eller bruke offentlig transport kan derfor bidra til å redusere den negative påvirkningen på miljøet. Det er viktig at både enkeltpersoner og myndigheter jobber for mer bærekraftige transportløsninger. På hvilken måte er naturen viktig for den som bor i byen? Naturen er viktig for folk som bor i byen på flere måter. Den gir et sted for avslapning og rekreasjon, som parker og grøntområder, hvor man kan gå tur, trene eller bare nyte stillheten. Naturen bidrar også til å forbedre luftkvaliteten, redusere støy og gi et pusterom fra byens hektiske liv. Å ha tilgang til naturen kan også ha positiv effekt på mental helse, da det gir mulighet for å koble av og redusere stress. For mange byboere er det viktig å kunne oppleve naturen, selv om de bor i et urbant miljø. I tillegg kan naturen være et sted for sosialt samvær, der folk møtes og tilbringer tid sammen.